Hallo folkens, hjertelig velkommen til Stranded Deep. Det er et open world overlevelsespill hvor du ender opp på en øy etter å ha krasjet i dette flyet. Sånn som alt for mange overlevelsespill begynner. Jeg skjønner ikke helt hva greia her, men greit nok. Hørt mye bra om dette spillet her, og så et par YouTube-videoer som liksom spilte første del av det. Så jeg tenkte vi skulle teste det sammen. Se om dere liker det. Se om jeg liker det. Det blir hyggelig. Ok, men nå har vi krasjet dette flyet i hvert fall. Ok, så kom meg ut. Det er sånn halvklaustrofobisk, disse greiene her, men det går fint. Livbåt. Der en livbåt. Kommer jeg oppi? Wow! Hei, det var en fin øy da! W for å bevege meg i båten. Ok, fint. Det er veldig koselig fint spill dette her. Jeg har hørt at det haier. Litt bekymret for det. Men jeg skal prøve å ikke bli spist av en hai. Ok. Av den. Flott, her har vi en pinne. Og det plukker man opp. Hallo? Wow! Crafting! Gøy! Dette er en veldig fin øy vi er på her da, med måker og hele pakka. Jeg tror dette kan bli veldig ordentlig, ja. Pinne, den vil jeg plukke opp. Vi plukker pinnen. Hallo? Hører du meg? Hallo? E for å plukke opp ting, logisk. Sånn. Pinne. Pinne. Stein. Det første vi trenger er vel en eller annen form for verktøy. Oi, der er det et skip som har sunket. Jeg tør ikke helt å gå bort i den nå, men det kan vi jo gjøre en gang. Krabber? Kan jeg plukke opp deg? Nei. Vill potetplante? Yes. Dere blir nyttig, tror jeg. Ok. Hva skal vi lage først da? Vi trenger vel kanskje en... Et eller annet verktøy. Et verktøy for... Et kutteverktøy. Ok, greit. Vi lager en sånn. Yes. Stone tool. Kan jeg... Equipe... Oi, nei, det var ikke den. Den! Ok, og da har jeg skjønt at jeg kan... Nei, vær stille dere da! Herlighet! Jeg kan bruke de her. Slå på de litt. Så får jeg... noen greier jeg kan lage ting av. Noen blader. Vi burde kanskje utforske denne øya her litt. Oi! Hello! Takk, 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 takk. Flere av de, flere av de. Det... Altså, for å save, ser det ut som her, så må vi lage en seng, eller et shelter. Så det burde kanskje være det første steg, må jo være å kunne sove. Så vi trenger pinner, og så trenger vi palmeblader, og så trenger vi lashing. Og lashing, det lager vi med de sakene vi fant. Flott. Da er vi på vei. Da trenger vi bare palmeblader, og det... Er det de her? De ligner jo veldig på de andre, da. For en fin øy vi er på. Den er ganske stor også. Og så er det en øy der borte som jeg ikke helt tør å... Øy! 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 Hold kjeft! Så jeg ikke tør å gå bort til enda. Oi, hva er det her? Noe blått. Tarp, eller presenning. Det er jo kjempemessig. Kan vi ikke bruke det, da?
Det må vi jo kunne bruke til å lage noe. Her kan vi lage, her kan vi lage hus! Og det som er så fint er at jeg tror ikke det er noen monsters, for å si det sånn. Det er ikke noe som skal komme og drepe meg. Det setter jeg veldig stor pris på. Jeg kan jo dra ut og bli spist av haier, hvis jeg ønsker det, men... Hvis jeg ikke ønsker det, så kan jeg ikke gjøre det. Ok, men vi må få tak i palmegreier, da. Palm leaf. Ok, vi titter litt mer på disse andre tingene her. Denne er den jeg tok allerede. Du, vil du gi meg noe sånt? Nei. Kanskje vi trenger noen andre verktøy? For å få de palmebladene. Åh, her er det mer ting også. Så gøy dette her er. Dette er en slags sånn... Åh, palmetre! Oi, kan vi klatre opp? Kokosnøtt. Det er fint, men jeg er ute etter disse bladene her da. Kanskje jeg må ha en kniv? Ok, vi crafter en kniv. Yes. Jeg hadde ikke klart å komme opp der i virkeligheten. Det kan jeg fortelle deg med en gang. Greit. Så da tar vi på oss den kniven. Og så prøver vi oss igjen her. Kanskje vi nå kan hente opp noen blader herfra. Så må vi nesten høgge ned det treet her. Jeg tror kanskje vi må hugge det ned. Da gjør vi det. Vi kan hugge ned ett palmetre i hvert fall. Fordi vi må jo ha et sted å sove. Og det blir sikkert mørkt her også, vet du. Det har jeg sett. Det blir det fort. Ok, ingenting annet vi kan harveste. Da må vi høyere ned. Da må vi høyere ned. Oi! Kura frukt. Så gøy. Ok, hvordan lager vi en øks? Da trenger vi to stone tool. To lashing og to pinner. Så da må vi lage litt lashing, og da må vi ha mer av disse greiene her. Åh, begynner å bli proff! Er det noen av dere som har spilt dette her forresten? Kom gjerne med deres tips, tilbakemeldinger. Liker dere spillet? Synes dere det er ordentlig? Jeg synes det virker hyggelig, jeg i hvert fall. Men jeg har jo ikke noe proff her. Sånn. Ok, og så trenger vi to stone tool. Det vet jeg hvordan man lager. Vi må ha flere steiner. Greit. Flere steiner. Hvor... Der! Åh, her! Stein! Og en stein. Har vi ok? Yes! Øks! Shit. Det går jo kjempebra! Crude axe. Nyttig for å kappe ned tre trær med, men det er jo akkurat det vi skal. For et sammentreff. For at det kanskje ikke er det lureste å kappe ned det eneste palmetreet på øya, men... Hva skal man gjøre? Man må ha de bladene, og jeg ser ikke noen andre verktøy som her som... Som skal kunne hjelpe meg med det, er det det? Nei, vi må... Nå skal vi bare lage en seng. Nei, vi må ha palmblader av... Ja, greit, det har jeg avgjort. Du må ned, kompis. Pow. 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 Der er det! 3D Minecraft. Woohoo! Palmetopp. Greit. Står liksom her og litt nevenyttig denger til hele treet. Jeg vet ikke om det er akkurat det jeg skal gjøre, men... Det ser ut som den her har mye blader på seg, i hvert fall. Ta den. Er dette riktig verktøy å bruke? Det hadde vært mer logisk å bruke kniven, kanskje? Kanskje jeg skal gjøre det? Sånn. Hallo? Ja da! Åh, masse palmegreier. Ok.
Har vi shelter? Ja, vi bare trenger lashing. Hæ, brukte vi? Brukte vi virkelig opp alt det? Ok, bli her. Så skal jeg hente de siste delene for å lage hjemmet vårt. Dette spillet her, ass. Dette tror jeg kan bli glad i. Begynner å bli mørkt. Gjør det ikke det? Jo, sola er der borte. Greit. Her var det. Hvis jeg hadde sett den. Vi må få lagt oss. Før det blir mørkt, da føler jeg det er tryggere. Man er jo like utrygg hvis man ligger og sover når det kommer folk. Men jeg føler det er tryggere uansett, jeg. Ok. Var det her borte vi hadde... Hvor skal vi bo, da? Hvor skal basen må være? Jeg har lyst til å være litt høyt, jeg. Kanskje her? Åh! Shit! Under denne steinen, kanskje? Vi har laget en base! Det er jo helt fantastisk! Hold to interact. Skal vi bare legge oss nå, eller er det... Vi kan lage bål, da. Hvis vi finner litt mer pinner, kanskje vi rekker å lage et bål. Litt mer pinner. Det er noen pinner her, er det ikke da? Jo da. Og så får vi sikkert tak i litt pinner av denne greia her. Oi. Jeg kan dra den med meg. Oi, det var fin solnedgang. Jeg kan dra pinnen med meg. Kom her! What? Dette går veldig tregt. Oi! Åja, den gikk gjennom der, selvfølgelig. Hvor var det vi bygde? Her, ja. Det er kamuflert. Dette er jo lurt, da. Fordi nå kan folk komme forbi her i en båt og ikke vite at jeg bor her. Det er kanskje egentlig ønskelig at de vet at jeg bor her, da. Men sånn er det det. Kan ting ta fyr her? Det finner vi jo i så fall raskt ut. Jeg prøver å ikke legge ned gresset, i hvert fall. Og så har vi... Vi har liksom... Vi har ikke mobiltelefon. Vi har ikke noen andre måter å kommunisere på. Vi har ikke kniv. Vi har... Men vi har en lighter. Selvfølgelig. Greit. Jeg tror vi legger oss. Vi lagrer. Game saved. Og så legger vi oss, og så er vi ferdig med denne episoden. Så har du lyst til å se mer Stranded Deep? Si fra! Vi prates. Ha det bra.